Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Pokémon Go. Vi er på vei fra Nydalen, og jeg merker at touch-handskene mine ikke helt funket som det skulle. Men det er greit. Får håpe på at touch-handskene funker litt bedre nå. Måtte ta og justere litt på det. Men denne her Nidoran burde vel gå ganske greit ved å ta, mener jeg da. Skal vi se om vi klarer å ta den. Og det gjorde vi, og det er tipptopp, hashtag tomme opp. Nidoran er nå tatt 110 XP, 507 var den her i. Her var det også litt... Jeg liker ikke å ha den skjermen min så nærme. Eller zoome inn på Pokémon da. La oss i hvert fall prøve å ta denne Pidgeon her. I hele 256. Kan det være en Ditto? Det er spørsmålet, fordi det er mange som har Ditto allerede. Jeg har jo to Ditto, det er ikke så mange. Men det er jo noen som ikke har den, ikke sant? Og denne gangen her så var det ikke en Ditto, tror jeg. Nei, 100 XP, ingen Ditto. Se her, her kan det være Ditto, for det her er det to like Pokémon sine hverandre. Så jeg håper på at vi kanskje får en Ditto. 87 var denne her Pidgeon her i. Vi kaster pokeballen. Skal vi se om vi klarer å få den. Er det en Ditto? Vær så snill. Vær en Ditto, for min skyld. Please. Nei, det ser ikke ut som det er en Ditto. Men hvem vet? Er det en Ditto? Nei. Og så forsvant den andre. Ja, ja. La oss ta Sparrow i stedet. Skal vi se om vi klarer å treffe den der Sparrowen i hele 371. Så planen min i dag i hvert fall, det er å dra til tannlegen. Fordi det er en rutinesjekk da, på tannlegen. Og det er veldig viktig det også. Jeg har jo litt tannlegeskrekk jeg da. Så jeg drar på en sånn der tannlegespesialist. Det koster jo litt mer, det koster 500 kroner ekstra. Men hallo, det er jo så mye bedre hvis du har tannlegeskrekk da. Det skal jo komme en oppdatering på Pokémon Go. Jeg vet at den er 12. Så har noen sagt at den kommer ut. Jeg har lest litt, men det virker som at det er da de da forteller hva som kommer ut i Pokémon Go. Så den er sikkert allerede ute, hva det står, hvilken Pokémon som har kommet, eller skal komme, og ditt og datt. Jeg håper på at 25 km egg kommer. Og så håper jeg at det kommer nytt nye Pokémon her, for det. Jeg gleder meg. Skal vi se om vi klarer å ta denne godeste Krabbin. Denne Krabbin er i 55! Så det var ikke så veldig mye. Jeg har også litt lyst til å begynne å laste opp daglig Pokémon Go. Gjerne kommenter det nede i kommentarfeltet hvis du har lyst til å se daglig Pokémon Go-video. Jeg kan ikke love at jeg gjør det med det første, men jeg har planer om å prøve å holde så lenge jeg klarer, fordi det er jo kaldt, så det er jo litt begrenset hvor mye jeg orker å gå ut, hvertfall når snøen kommer, og sånne ting. Men jeg vet at det er noen som har lyst til å ha Pokémon Go, og så vet jeg noen andre som ikke har lyst å ha så veldig mye Pokémon. Men jeg synes det er morsomt å spille Pokémon Go, hvertfall når jeg vet at generasjon 2 kommer ut. Og da skal det bli litt mer Pokémon. Så planen er å prøve å ha litt mer oftere Pokémon Go-video. Det blir kanskje to videoer om dagen igjen. Det blir da spill og... Ja, det blir to spill da. En Pokémon Go og et annet type spill. Så jeg er litt usikker, men vi får se. Nå er det to subetter, eller? Kan det være at det er en Ditto i en av dem? Jeg er litt usikker. Kanskje. Skal vi sjekke om jeg klarer å kaste en Pokéball på den Subatten der. Jeg tenkte at vi kan stå litt stille, fordi sånn at ikke jeg kommer meg ut av den, altså at den andre Subatten forsvinner. Nå kaster jeg veldig skjevt der. Kom igjen da! Til slutt så klarte jeg det. Men kjenner jeg meg rett, så er ikke dette her en Ditto, for Ditto er ikke så veldig lett å få, synes jeg da. Det er jo noen som får det mye bedre. Jeg vet at Aker Brygge er ganske bra å få Ditto, på grunn av det er veldig mye Magikarp der, men sånn er det. Vi er jo fortsatt i level 28, mange som spør hvilken level er jeg i?
Jeg er level 28, og jeg vet det er mange som er i 30++. Og det er litt på grunn av at de spiller mye mer enn meg, og så er de flinkere enn meg. Så, sånn er det med den saken. Det blir dessverre ikke så veldig mye, altså veldig lang video denne gangen her. Som sånn sist gang, når jeg da filmet på veien til Nydalen. Her har vi to, er det to Pidgey vi ser? To Pidgey! Kanskje den ene er Ditto? Kom igjen nå! Vær en Ditto, for min skyld! Da hadde jeg blitt veldig glad for å få Ditto på film. Fordi, eller på opptak, fordi min første Ditto og andre Ditto, de klarte jeg så klart ikke å filme. Fordi ene gangen var jeg bare tok opp mobilen for å ja, fange noe, og så plutselig fikk jeg Ditto. Den andre gangen så fikk jeg via da, den der Pokémon Plus da. Så har jeg en sånn liten knapp du trykker på. Jeg tenkte å lage en video ut av det, så får du sett om det er verdt å bruke 400-500 kroner på en Pokémon Plus. Eller hva som er fordel med det, og ulempen av, skal vi si på den måten. Det var ikke noe Ditto der i hvert fall. La oss håpe på det er en Ditto i den her, 386 CP. Det er ikke så, kan ikke helt skryte over det. Men 400, nesten 400 er helt innenfor, og det er sagt navn. Da tror jeg dette var en Ditto. Jeg tror det var en Ditto. La oss gathere litt Pokestop her. Da får vi litt Pokeballer og Potion. Og så kan vi ta denne Monkeyen. Jeg tror det er en Monkey. Jeg er litt usikker. Jo da, Monkey! 551. Oi, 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 den var litt høyere enn jeg trodde det skulle være. Snurre, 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 snurre. Og kaste. Oi, det var ikke en kast da. Vi prøver igjen. Kast. Der, mye bedre. Nå kommer jo snart bussen snart. Nå begynner snøren å renne litt. For det er jo småkaldt der. Så ettersom at, som jeg sa, at jeg er på vei til tannlegen og må rekke time til klokken 12, så tar jeg og avslutter denne episoden her for i dag. Nok en gang kort, men sånn er det. Men jeg håper du likte videoen. Hvis du gjorde det, ta og like videoen med en hashtag tomme opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du lurer på. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi da kan du bli en del av linselysene. Så snakkes vi. Ha det bra.